맞아. Ok, nå har jeg laget en automation som har fucking 75 kul i chamberen, så nå skal det faen få smake. Uff. Og det er ingen kjære mor. Faen, du er god, Mark. Hvordan du ble så jævlig god? I'm the king of Vanguard. Åh, det er en automation her. Ok, det er så flosken jeg må... Sånn. Få det litt større også. Åh, steg går godt også. Og de må... Helt på høyre siden av deg da. Eller det blir deres i venstre da. Men der er det mange snipers. Headshot. Hva er det da? Jeg vet ikke hvor det zigzagene er skit, ass. Ok, nå begynner jeg å bli litt forbannet her, ikke noe? Vi må ha B-mark. Hæ? Hvordan? Selvfølgelig blir etter etter jeg tatt av en av jævlerne, ass. Same. Åja. Er du mu... Åh, er du... Real drit? Sitte for nærme, eller hva som skjer? Jeg klarer det ikke. Da bullshit! Vi pusher for langt inn her, boys. Nå har vi deg i god posisjon her. Jeg sprengte bilen nå, ok. Eller tok han med å sprenge bilen. Han spawner bak oss. En i hvert fall. Hvor har vært seg? Det ble nesten dobbelt, ikke? Kom an! Ikke push for langt inn, boys. Nei, nå må jeg slutte å pushe. Vær snill. Du vil ikke flippe spawn. Nei, jeg ble tatt av min egen killstreak. Er det mulig? Jeg hater denne bombegrunnen. Jeg skal aldri bruke den igjen. Fikk kills, mann, men sånn... Ok, det er en sniper da, tror jeg. Ja, den er ikke så langt.
Dette... Nei. Det er så bullshit. Jeg kan ikke ta Charlie nå. Åh, det er en inne i huset inn mot Meritas kjæreparadis. Det er de som... Åh. Abel is overrun. Oh damn. Shit. Ja, vi tar A tilbake, er ikke vi det? Jeg som går inn i meg her. 3 kill streak, come on. Nei. Jeg tar A. Det, A, faktisk, det er våre som sitter. Jeg må ta den da, Mark. Så, så. Ja, det er full kontroll på det huset der, så jeg gidder ikke. Bak oss. Tatt, ok. Sånn killstrykkene. Eller killkammerne. Wow. Det var... Skjønner jeg ikke at du fikk det dette der, ass. Svarte. Det er ikke meg. Jeg snakket om meg selv. Er det stemning? Skål. Oi, jeg fikk 4 votes. Hva kan kanskje skjønne? Nå har jeg automation med 75 around meg. Og da var det bare å... Den var ny da. Deiseløs. Health generation after kills, det var nice. Stenger masse ting jeg fikk, og jeg forstår.
Oh.